Maren Ravn, hun aktuell med albumet Scandal Volume 2, egen turné, og så skal hun varme opp for popveteranen Lionel Richie på hans Europa-turné som starter nå i februar. I tillegg har jeg blitt fortalt at hun ganske morgengretten og blir skikkelig sur når hun sulten. Og det lover jo godt for dette intervjuet, Maren. Velkommen. Takk, takk. Hvordan var det å stå opp i dag morges, eller i natt, egentlig? Ja, altså det jo nesten sent på kvelden for meg, altså. Så det var ganske forferdelig, rett og slett. Ja, for du B-menneske. Ja, jeg liker å kalle meg C-menneske, hvis det noe som heter det. Ja, og da, hvordan foregår det? Du ligger og sover til klokka 12, eller? Ja, altså hvis jeg har fri og ikke setter på alarm, så kan jeg finne på å sove til 1, uansett når jeg lar meg. Så... Ja, et godt sovehjerte, men jeg elsker å sove. Så du ikke så mye på iPad og iPhone og sånn, du, slik som vi nettopp hørte her? Jeg mye på det på kvelden, og merker at det har mye å si. Så jeg har begynt å, prøver å slutte å ikke være på telefonen rett før jeg legger meg, sånn at jeg får sove. Men jeg har også hørt, Maren, at du kan bli ganske gretten på de som alt for blie om morgenen også. Ja, altså, blie folk om morgenen kan være vanskelig. Jeg ikke helt på den der «god morgen». Så du hadde hatet meg? Ja. Programmet her på grensen, da. Nei, det ikke så ille, men jeg liker det ganske stille på morgenen. Ja. Og når vi først inne på litt sånn dårlige sider, så har jeg også hørt når du sulten. Da det ikke så greit å være rundt deg. Jeg høres ut som en helt forferdelig person å være sammen. Nei, det, også når jeg sulten, så kan jeg bli litt gretten, ja. Så de kaller det hangry i USA, det synes jeg ganske bra ord. Mm. Blir du litt slem? Jeg tenker veldig negativt, og da begynner jeg å skjønne at nå må jeg få i meg et eller annet. Ja. Mm. Sånn er i hvert fall en del av Maren Ravn, men så har du så mange andre gode sider, så det veier opp uansett. Nei, jeg håper det. Du har akkurat sluppet andre del av dobbeltalbumet ditt, altså nå Scandal Volume 2 ute. Hvorfor delte du opp disse albumene? Altså, hvorfor ble det to album på så kort tid? For det har jeg skjønt at en del anmeldere har liksom hengt seg opp i. Nei, for min del så hadde jeg mange låter jeg var veldig glad i, som jeg hadde lyst til å dele med publikum. Og så synes jeg at det ble et litt langt album, og fikk lyst til å dele det i to, da, lage et slags dobbeltalbum med litt mellomrom, sånn at folk kan kose seg med 8 låter først, og så 8 nye låter. Da. Så det var egentlig bare noe jeg hadde følt for. Ikke sant? Og så skal du nå ut på turné, hvor mange av disse låtene vil bli presentert live for publikum for aller første gang. Altså, du skal på Norges turné, men så er det denne Europa-turnéen som vi har hengt oss litt opp i. For der skal du varme opp for legenden Lionel Richie, og den turnéen starter på torsdag i Amsterdam. I Amsterdam. Mm. Foran hvor mange mennesker? Jeg tror det er snakk om 15 000 til 20 000 sånn annen hver kveld. Så det er ganske mye mennesker. Ja, det er ganske heftig. Og det er jo et publikum som kanskje ikke kjenner ditt materiale så godt fra før. Men, Nei, altså, jeg vil si at de kanskje ikke kjenner det i det hele tatt. De vet nok ikke hvem jeg er. Så da må jeg bare gå på scenen med musikerne mine, og så må vi bare kose oss og håpe at folk følger med. Men hvordan kommer en... Hvordan får man til noe sånt at du liksom får lov til å varme opp for selveste, Lionel Richie? Det et bookingbyrå i Tyskland, som de så meg når jeg varmet opp for Pink for faktisk 8 år siden. Ja. Og husket meg og likte meg veldig godt, og hadde lyst til å representere meg i Tyskland. Og så det de som da har fikset det her, da. Og så må jo de da få det godkjent fra Lionel Richie og hans team, at de synes jeg passer for turnéen da. Og det synes du jo, for de har jo gitt tommelen opp. Har du møtt ham før? Nei, jeg har aldri møtt ham. Nei, jeg har møtt ham før. Ja, du har det. Ja, og han utrolig morsom og veldig omgjengelig og sosial og veldig grei å ha med å gjøre. Ja, men det godt å høre, for man vet aldri når man skal varme opp for en artist. Det spørs veldig. Ja, for du får møte dem når du varmer opp, eller? Pink, for eksempel? Med Pink så var det utendørskonserter, så når jeg gikk på scenen så var ikke hun der. Og når jeg gikk av scenen så gikk hun på, så da møtte jeg henne bare en gang veldig kort. Men med Mikla for eksempel så hang jeg jo med han i 3 måneder. Han var innom garderoben og hang, og det, liksom, det var veldig koselig. Jeg vet at da du var liten så spilte faren din ganske mye Lionel Richie for deg, blant annet 3 Times a Lady, en av hans aller største hits. Hva sa pappa når du ringte hjem og fortalte den nyheten her? Pappa syntes det var skikkelig stas. Han syntes det var kjempegøy.
Han skal faktisk være med I en uke på turnéen. Mm. Så få høre på og kose seg. Og kanskje møte helten sin selv. Mm. Men så vet jeg også at du og Marit Larsen fra M2M-tiden, lagde ikke dere en cover av Hello? Ja, når vi var på varmet opp for Hansen i 2000, år 2000, så lagde vi en cover av Hello. Så det jo veldig morsomt at jeg skal på turné med han nå. Det hadde jeg nok ikke trodd for 15 år siden. Så du spiller den låten, eller? Under settet ditt? Det tror jeg ikke så populært. Hvis jeg drar den største hitten før han går på scenen. Men også det den ruta du skal gjennom nå, for du jo Norges turné, egentlig samtidig som i Europaturnéen med Lionel Richie. Mm. Sånn logistikkmessig så det kanskje ikke den lureste ruta jeg har hørt om. Men nei, det er Stuttgart i Tyskland til Fosnavåg, og så det Hamburg til Mandal, og Sandane til Frankfurt, og ja, så vi får oss skikkelig langturer. Ja, og så det kanskje ikke 20 000 her i Norge, men så kommer det også ned til skrikende fans. Hvor mange datoer skal du være med, Lionel? Det blir 14 datoer med Lionel, og så det 10 datoer rundt I Norge. Ja, men det stas å dra rundt I Norge, selvfølgelig. Ja, jeg må nesten si at jeg gleder meg mest til det, altså. For da det fullt band, og det jo mitt publikum, eller det folk har kjøpt billett med mitt navn, og det litt ekstra stas. Maron Ravn, bare ønske deg tvi-tvi og god tur rundt omkring I Europa og Norge selvfølgelig. Vi skal selvfølgelig få høre låter fra Scandal Volume 2 litt senere I sendingen. Jeg bare lurer på, I og med at du står opp så sent, så kanskje ikke God Morgen Norge det programmet du ser mest på, eller? Nei, jeg har sett veldig lite på det. Jeg sover vanligvis. Ja, men da skjønner du, skal jeg fortelle deg at det noe som heter TV2 Sumo. Så hvis du da sover... eller ikke få med deg God Morgen Norge hver dag, noe du selvfølgelig burde, Marion, så kan du sette deg på bussen eller gå inn på Sumo når du våkner og se oss der. Det kan du se når som helst på døgnet på TV2 Sumo også. Der vi alltid. Det skal jeg huske på. Bra, Marion.